Ja, da forlater vi Moraia, skal jo legge ut på dag 3, og vi skal til Girona. Det ca. 5-36 mil, og vi vil bruke 4-5 timer på å nå dit. Ja, da har vi gjort en stopp i Tarragona, og vi står i hovedgata, Rambla Nova. Og er skydra av stemning, godt og varmt vær, og du ser at folk koser seg. Ellers har vi kjørt i 2 timer fra Moraia, stort sett på motorvei. Vi ligger i feltet sammen med trailere, ligger i sånn 7-98 km i timen. Og her har vi spist og koset oss, hatt en kaffe cornetto og litt attåt. Og nå har vi 2 timer igjen til Girona. Passert Barcelona, da var det tjukt av trafikk, og 7-8 filer i samme retningen. 10.000 trailer rundt den, og der var Jan og Inge på motorsykkel midt inne. Det gikk fint, man må passe på da, for det er noen smartinger innimellom som gir full gass og skifter filer. Når du på en MC-tur, da virkelig lever du. Ja, nå står vi i Girona. Ja. Det er faktisk en by grunnlagt av romerne. Det er det. 77 år før Kristus. Ja. Mm, og de kalte han egentlig Grunda. Den gangen, ja. Den gangen. Ja. Da vi kommer inn i jødekvarteret. Og det litt spesielt her, for dette har jo vært en av de... Også jødene hadde en veldig stor bosetning her nå, i tidligere tider. Helt til de ble kastet ut av de kristne i 1492. Mm. Etter mødrene hadde regjert i mange år. Mm. Og da sier de det, at da var byen kjemisk grense, var ikke bare. Alle måtte dra. Spesielt. Ja. Og det en av de best bevarte jødekvarterer i Bergen, i hele verden. Ja, det det. Så vi har akkurat kommet inn her, så blir det spennende å se hvordan det ja.
looking down from 20,000 feet. Hvorfor har de laget, eller konstruert gatene så trange? Ja, det kan du lure på. Var det for å få det kaldt inne, tror du? De hadde ikke aircon den gangen. Nei. Ja, de trenger skygge i bygatene. Jeg tror ikke det er noen annen årsak enn det. Nei. Så litt smarte var de, men det er sikkert basert på erfaringer gjennom flere hundre år. Ja. Og nå står vi foran katedralen de Girona. Og her er vi ikke alene. Ja, det er mye folk. Det er helt sikkert. Det denne katedralen er mest kjent for er at den har en skipsbue som er en av verdens største inni. Her har det vært et filmcrew. Ja. Og denne trappen er viktig i en serie som mange unge er opptatt av. Game of Thrones. Ja. Det tok dem 800 år å bygge denne kirken. Og den er nesten bredest i verden. I verden det er det bare Peterskirken som er bredere. Her er det djupt ned. Jøye meg. Men det var jo her de fant vannet sitt da. Da de bodde her. Og inni her så bor det fortsatt folk. Ja, Inger, da sitter vi i Girona og spiser ute. Ja. En liten fin plass. Ja. De jødiske kvarteret. Litt i gata. Ja, det er deilig det. Nå var vi litt tørste. Ja. Og det smakte godt. Patata bravas. Litt tapas. Kan ikke bli for mett. Vi skal vel spise litt i senere også. Looking down from 20,000 feet.